I tillegg til at de da må slå Runar Berg. Mange har jo trodd at Bodø-Glimt skulle rykke ned, at Runar Berg var over the hill. Og så har han faktisk hatt en av sine bedre sesonger. Kun tre gule kort så langt også. Ja, og det imponerende. Jeg følte med Runar Berg når de var nede i Adeko-ligaen. Da var det veldig variabelt det som ble prestert. Og basert på det så trodde jeg jo at Runar Berg skulle takke for seg. Men tilbake i Tippeligaen så har han fått motivasjon. Og genene i Berg-familien de helt enorme. Så han kommer sikkert til å holde på i 2-3 år til. For oss har vært en fantastisk sesong, og vi har jo lyst til å avslutte den på ordentlig måte. Og det eneste vi kan gjøre noe med her i dag, det det som foregår oppe her, og vi har lyst til å slå Rosenborg. Statistikken taler ikke til fordel Bodø-Glimt. Hva sier du om det? Ja, det har han jo aldri gjort i år, så det får vi bare ta som det. Det hjelper resultatene fra år tilbake, får ikke de med seg. I dag er en ny match, nye muligheter. Og vi er i bra slag, og vi har tro på at vi kan klå Rosenborg. Hvor stor er sjansen for en tredjeplass? Nei, den er vel forholdsvis liten. Vi har en mulighet i dag, og da må vi slå Rosenborg. Det tror jeg vi skal konsentrere oss om det. Da tror jeg vi skal la de andre spille. Jan-Derek Sørensen da, kaptein på Rosenborg-laget. Her også Runar Berg er en tidligere Rosenborg-spiller, og det flere trøndere der også. I det lagene kommer ut på Lerkedal til den siste kampen i årets Tippeliga. Største Bjørn Hansen er vel at Bodø-Glimt faktisk er den siste serierunden nedrykkstippet som de var med Jan-Erik Sørensen som kaptein faktisk fortsatt har mulighet til å ta medalje. Ja, det den største positive overraskelsen i årets Tippeliga. Vi har imponert, og jeg tror mye av grunnen til Glimts suksess er det spillesystemet de har. De er tro mot det, de er kjent i det, og Kåre Ingebrigtsen har klart å få et kollektiv til å fungere sammen. Nye samtidige bevegelser, de er veldig direkte i spillestil. Her har flere Tippeliga-klubber mye å lære av, med mye større ressurser, og i utgangspunktet bedre lag enn Bodø-Glimt. Men det her har vært plattformen som har gjort at Bodø-Glimt har gjort en såpass imponerende sesong som de har gjort i år. Det begynner å tynnes ut i rekkene nå. Det ingen Thiago Martins, ingen Stig Johansson, ingen Johan Ledre Bjørdal eller Birker Bjarnason inne på dette laget her. Men det betyr kanskje at det en skrinnere benk. Det fortsatt en ok startelver de har, med Stian Teting innenfor Alo Beregrup tilbake etter karantene. Ellers altså samme elver, og ikke minst samme formasjon som slo Strømsgodset 3-2 hjemme. Så får vi se da om Håvard Zakariassen, som kom tilbake til Bodø-Glimt fra Bryne i sommer, klarer å gjøre det Thiago Martins og Stig Johansen har gjort, nemlig å score mål for Glimt. Han mangler den scoringen. Ikke hadde vært bedre for Bodø-laget enn at den kom på Lerkendal. For Bodø-Glimt må slå Rosenborg, skal drømmen leve videre. Utgangspunktet for oss som tilskuere er i hvert fall aller beste. Begge lag må vinne. Det i hvert fall et strålende utgangspunkt for oss som skal se på kampen. Og i tillegg så blir det spennende å følge med på resultatene fra de andre arenaer. Både Bodø-Glimt og Rosenborg må jo vinne. Og er avhengig av hjelp også hvis de skal kapre tredjeplassen bak Stabæk og Fredrikstad. Til å stoppe Zappara på et mulig gjennombrudd. Sist fra Runar Berg, lystig bryte foran Trond Olse. Denner over motor sin. Ah, nydelig fra, flikk fra Roar Strand og Konan, ja. Holder ballen inne i feltet. Teting som får klarert, bare ut til Zappara, han har en god skudd våt, men det rett på London. Rett over klokka 6 så kan vi mer prate om en stilling enn et resultat. Resultatet får vi først om et par timer.
Så det er mange muligheter fortsatt. Runa Berg. Den da, det er offside på Zachariasen. Ikke helt enig, det var det virkelig på meg. Det sier han Skjelbred for Rosenborg. Ja, og ser vi at det er innsats og det er tempo, men de har litt problem med... Ja, ser vi den offsiden her om det... Ja, sakrert av Viking og Bodø/Glimt på den sjetteplassen det var på for kampen. Dette her kommer til å endre seg... Det kan i hvert fall endre seg mange ganger før vi ferdig. Frisparket da. Se Per Werner Rønning i duell med Konan, ja. Ja, det er Rosenborg som har festet et lite grep ute på Lerkendal-mappa. Og her har Rosenborg en perfekt dødball med en presis høyrefot til Zappara. Vi ser om det utnytter den. Inn fra Zappara. Flikken videre har Londak full kontroll på. Stopperen Alejandro Lago som er oppe. Der da, Jan-Erik Sørensen kan jo nå den, ikke bare når den, har muligheten til et godt innlegg også, og så mister han kontroll, og sleiver den bak mål, dessverre for Glimt. Og så jubles det, ikke over utspillet fra Rune Almenning i Arstein, men Strømsgodset har skåret i Drammen mot Viking, som vi har nevnt. Det kommer til å veksle og variere. Det er klart at det er spennende for tilskuerne på Lerkendal å følge med hva som skjer rundt omkring. Også det at de må ha skåringer ute på matta her, så det er sånn det skal være. Så ikke så helt fornøyd med tingenes tilstand i Hamrén akkurat i det øyeblikket der. Det er for at han ser at... Det er ikke flyt helt ute på matta, eller resultatet oppe i Tromsø er vel uviss, men kanskje en kombinasjon. Fint her i hvert fall mellom Dorsin og Strand. Flikker han videre til Konan, ja. Går på et ordentlig Roar Strand-løp, og så da. Nei, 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 sier dommer. Vinker og peker på 5-meteren, og ikke på 11-meteren. Ja, og det er veldig tvilende til, for der ser det ut som Roar Strand blir hektet opp. En klassisk Roar Strandløs spiller vekk, kommer igjen, da skal vi se her. Ja, mulig det er... Ja, det er ikke noe bein mot bein, men det er da denne lille dytten der fra Hamoud mot Roar Strand, og så mister han det, men spørsmålet er om det er greit at det er såpass dueller inne i feltet der. Ja, det skal jo være... tilbøyelig å si at Espen Berntsen mest sannsynlig har rett i den avgjørelsen der. Det virket litt lett når Roar Strand gikk ned. Det er Ålesund som øyeblikket ligger an til kvalifiseringskamp mot Sogndal. Her er det kamp om den siste medaljen. Seg inn i problemer der. Duellen med Iversen. Så den lange mot Zachariasen. River seg løs fra Lago i første omgang. Tar med seg Jan-Derek Sørensen. Bruker Zachariasen. Så blir det veldig upresis fra han da. Pasning rett på Zappara. Og Rosenborg kan slå kontra. Kommer tett til å Skjelbred i voldsom fart. Iversen Konan, ja, det er Skjelbred som får ballen tilbake til Zappara, men skuddet er alt for svagt. Skjelbred får tid til å vende opp. Lustig kommer opp fra høyre bekken. Innlegget da, Konan, ja, er høyest, og der er det 1-0! Roar Strand, de gamle er fortsatt helst på Lerkendal. Ja, og det er klassisk Roar Strandløp igjen. Han er bestandig
inn I feltet når ball kommer. Og her det første Kolan Jansen stiger til vers. Header en mot goal. Og så har Roar Strand tatt et av sine utallige løp inn I boks. Og pirker den videre. Jeg ser Kjellbred som finner mellomrommet. Ut til høyre. Innlegget her, og så det imponerende av Kolan Jansen. Så bare springer den ball med hodet I goal. Strålende av Kolan, ja, vinner av faktisk den hodeduell med Stian Teting, altså. Det skulle man ikke tro. Og så Roar Strand alltid der, altså, har en nese for ballen og målet. Det imponerende. Ja, det ikke tilfeldig at det Roar Strand som akkurat der ballen ramler ned. Så kommer Bodø-Glimt, kan slå kontra. Zachariassen får ikke skudd, blir blokkert av Dorsin. Roar Strand som Anton Johan har vært skadefri, han har kanskje ikke spilt. Her har han lagd ledermålet, her han I fullt firsprang igjen. Så kommer ballen bak Dorsin. Her det 3 mot 4, Trond Olsen. Voldsomt løp, folk kommer forbi. Ja, da kommer forbi Andreas Nordvik, og så det 1-1. Det to skåringer I løpet av et drøyt minutt på Lerkendal. Ja, her går det frem og tilbake. Det litt sånn Hawaii-fotball. Rosenborg sender masse folk opp I angrep. Mister de på tur oppover etter en håpløs versjonspassing slått på baksida. Og så slår Bodø-Glimt steinhardt tilbake. Først Zachariassen her som forvenger seg opp, og så gjør jo Trond Olsen alt på egen hånd. Liten tunnel på Nordvik der, og så breiser han inn. Det klasseskåring av Trond Olsen. Den ble kostbar. Den tversoverpasningen fra Konan, ja. Zappara. Nydelig stikker til Dorsin, og så Runar Berg og stopper den første. Rønning får klarert. Holder trykket, Rosenborg, og Zappara skyter utenfor. Holder trykket oppe, og fikk ikke ordentlig lønn for strevet av Rosenborg. Nei, trykket bra på. Det Dorsin først som får to muligheter å slå inn. Og så det Zappara som kommer nok en gang til en avslutning. Det begynner å nærme seg for Zappara. Det kan være litt urytmisk I første, så kan det treffe I andre. Eller kanskje kan det treffe allerede I første. Zappara. Får I hvert fall et hjørnespark der. Tas kort. Runar Berg tilbake og klarerer, og så Trond Olsen da. Drar av Tetti, har han kun en duell mot Nordvik igjen. Og så skal han spille med Thomas Rønning, og så blir det upresist. Ja, det dårlig utnyttet. Det en gedigen overgangsmulighet der det to mot en. Og så det en passning fra Trond Olsen som havner litt bak Rønningen som gjør at han må stoppe opp. Dårlig utnyttet. Her da, Lustig. Dårlig nedtagning. Stopper en mulighet for Rosenborg. Men nok en gang altså en kolossal kontri etter klareringen til Runar Berg. Se her. Der skal han bare dra innover og holde litt, og så slår han feil. Han prøver på en vegg der, I stedet for å dra innover og sende en mellomutpassning til Rønningen, som kunne ha gått direkte på mål. Ut Glimt. Prøver han igjen Forko. Ja, bedre mening med den. Nordvik får klarert rett foran snuta til Trond Olsen. Roar Strand. Duell med TT. Blåses mot Bodø-spillet. Kommer kort også. En ordentlig obstruksjon. Teting som akkurat tilbake
etter å ha sonet for rødt etter to gule. Men såpass her til sesongen, så det vel ikke spesielt ugreit hvis han nøyer seg med det ene gule. Roar Strand da. Lago inne og bryter. Det noen som får avsluttet der inne. Stjerner en ballen for Konan, ja. Roar Strand har skåret ett. Så innlegget fra Zappara. Prøver å fly på den Steffen Iversen, men får dommen mot seg. Ja. Men først er det en tur inn I garderoben for Erik Hamrén og resten av gjengen. Roar Strand altså. 1-0 etter 20 minutter. Men så ble det en Rosenborg-miss rett etterpå. Som Trond Olsen utlignet. Utlignet til 1-1 etter 22 minutter. Et ørlite håp om medalje. I tillegg må jo da Rosenborg og Erik Hamrén ha hjelp av Stabæk. De må minst ordne uavgjort. Med uavgjort må jo Rosenborg ha en firemålsseier over Glimt. Med Stabæk seier mot Tromsø så holder det at Rosenborg slår Bodø-Glimt her. For Bodø-laget så må de da for første gang siden 70-tallet slå Rosenborg på Lerkendal. Og så skal også da resultatene både gå I favør av Stabæk og Strømsgodset I kampen mot Viking. Så det mye som skal stemme for at det skal bli en bronsemedalje til et av de to lagene her på Lerkendal. Men utgangspunktet som sagt godt. Begge lag må vinne foran svenske. Ny stikker. Nydelig Konan Ja til Skjelbred. Tre videre til Zappara. Og det et godt spill, men Teting står I veien for avslutningen til Zappara, som heller ikke stod helt I stil med veggspillen I forkant. Og der Londak. Har vært god I hele år for Bodø-Glimt estlenderen Pavel Londak. Ja, en av de mest talentfulle fotballspillere vi har I Norge, men ingen av de målskårere. Det noe ting de må øve på feltet for å utvikle videre. Per Siljan står med en scoring så langt I år. Steffen Iversen står med 10. Her kan det komme nummer 11. Londak kniper igjen, får ikke tredd den ballen mellom, men et flott gjennombrudd. Den første virkelig store sjansen til Steffen Iversen. Londak får pipekonsert. Publikum mener at han bruker en evighet hver gang han skal få unna ballen. Tone Olsen. Har to på seg, og så kommer ikke ballen inn mot Thomas Rønning. Det var jo Trondheimsfødte Thomas Rønning som skåret målet for Glimt da de møttes I Bodø. Endte 1-1 den gangen også. Det med da klarte å utligne for Rosenborg. Rosenborg hadde 10 mann mot Bodø-Glimts 11. Det endte 1-1. Da var det Fredrik Stor som hadde store problemer med Trond Olsen. Her det Bodø-Glimt som har problemer med Steffen Iversen I dagens kamp. Ja, Steffen Iversen som får gå inn på en 10-11 meter og har Teting etter seg. Han havner litt bak på akkurat I avslutningsøyeblikket. Normalt sett jo Iversen sikker som banken I de situasjonene der. Kanskje tenk på at også Steffen Iversen har hatt bedre dager ute på Lerkendal-matta enn han har hatt så langt I dag. Han mistet jo litt grann av toppformen, var jo her igjen I kjempeform. Men fikk jo da noen skader også inn mot disse kvalifiseringskampene med landslaget. Han hadde ikke vært helt oppe å stå etter det. Avslutningen fra Christian Berg. Ja, så det vel med Steffen Iversen at sesongen sett under ett, så blir vel grunnlaget for dårlig. Så når han først får en trøkk og blir ute en uke eller to, så koster det så mye å komme tilbake I den formen som han var I. Se på da, det Silas Skjelbred. Opprover Roar Strand.
får ikke vent opp. Det Hamoud som der. Mot Trond Olsen. God kontringsmulighet for Bodø-Glimt, men denne gangen Nordvik der inne. Han ble rullert foran utligningsmålet til Trond Olsen. Her det Rosmo-stopperen som vinner duell. Ja, det bra forsvarsspill der av Nordvik. Men også et bra medtak av Trond Olsen på første. Det en vanskelig boll å ta med seg, men klarer å opprettholde farten som noenlunde. Men Nordvik klarer å gå seirende ut av denne duellen. Det Zakariasen da. Han lager på seg. Lager for pirket den ballen. Unna. Berg, og så Hamoud, Runa Berg inn, Håvard Zakariasen. Et litt dårlig mottak unna at han får vent opp og skutt. Det ikke over for Bodø-Glimt. Før Roar Strand kommer og stjeler ballen. Og drar av Håvard Zakariasen også. Ja, dårlig touch av Zakariasen der. Får vi se da, Thomas Rønning. Og en mulighet for Jan-Erik Sørensen, legger tilbake til Runa Berg. Legger han til skudd, Rune Almenning i Arstein får kastet seg over det. Og foran Håvard Zakariasen. Ja, men det har vært et katastrofalt forsvarsspill. Tenk i dag borte mot Stabæk og borte mot Lillestrøm. Men i dag har Bodø-Glimt vært meget bra i den defensive biten, og Rosenborg har hatt store problemer å komme seg fri. Så da på denne dødballen til Rosenborg. Londak sikker i feltet. En dårlig melding for disse to lagene da, at Viking nok en gang har tatt ledelsen. 2-1 nå borte mot Strømsgods i Drammen. Tetti og Trond Olsen. Blåses mot Trond Olsen. Løsduellen der med Tetti. Tetti som har så grønne fotballsko i dag at Lerkendal Matta virker brunsvin i forhold. Ja, vi snakket om det tidligere i kampen. En voldsom kapasitet på Tetti. Dekker store rom. Skulle ønske at han var litt mer dominerende. Tok tak i kula og styrte spillet litt ut fra sin dype posisjon inn i sentral på midtbanen. Konan, ja. Varslet vi bytte ut med han og inn med Pelu. Kan han klare å skape noe på slutten da? Kommer at Zappara blir dyttet over ende innenfor Bodø-Glimts 16 meter. Se Zappara borte og protesterer overfor dommer Espen Berntsen. Såpass mye at det vel kommer et nytt gult kort. Trond Olsen fikk det gule for protester i sted, og her får Zappara det samme. Ja, Espen Berntsen tett oppe i situasjonen der, og bør ha god oversikt over hva som skjer inne i feltet. Skal vi se her. Ja, og nok en gang så er det Espen Berntsen som har helt rett. Det er mer frustrasjon hos Zappara som utløser den irritasjonen i etterkant. Snøve 70. Zappara ut i Lystig. Innlegget der da. Vil de ha straffe nok en gang? Det var en hens der inne. Kolossale protester fra hele Rosenborg-laget og hele Lerkendal. Hamrén har de svarte skospissene over krittlinja. Mens Runa Berg prøver å forklare Espen Berntsen at han jeg vet ikke hva han minst fornøyd med, om det eller om han bare prøver å si at når de protesterer sånn, så får de bare rive om kortet nok en gang. Ja, ser vi at jeg må si meg enig med Espen Berntsen nok en gang at han har rett i den situasjonen der. Antoni Annan og Skjelbred. Så er det bevegelsen da. Steffen Iversen har Hamoud på seg, og Hamoud vinner duell.
se da. Trond Olsen, onside, løpsduell med Nordvik. Kommer han forbi da? For han avslutter nok en gang, han gjør det! Ja da! Trond Olsen, to kontringer til Glimt! To mål! Rosenborg presser! Bodø Glimt slår kontra! Kontringskongen Trond Olsen! Og nå kan de virkelig bryte en barriere! Bodø Glimt på Lerkendal! Ja, nå er de nært, og da vi trodde at løpet var kjørt for Bodø Glimt, at her var det bare å forsvare seg hjem til et poeng på Lerkendal, så var det kutt i beina til Trond Olsen. Nydelig medtak der han kommer og sniker seg forbi Andreas Nordvik. Her ser vi en perfekt ball slått i bakgrunnen. Får han litt bak seg, men på elegant vis klarer han å ta han med seg med hodet. Rune Jarstein og setter han inn med høyre foten. Og Bodø Glimt er nært med å bryte en ond statistikk. Andreas Nordvik irritert på Rune Almenning i Jarstein der. Irritert for at han ikke holder seg nærmere mållinja. Nå er det medaljer og Europacup-spill og gode plasseringer som kan ryke, for her kan både Viking og Glimt komme foran Rosenborg. Her duellen da, Olsen-Nordvik nok en gang. Ja, det er meget bra gjort av Trond Olsen, og umiddelbart så klarer jeg ikke å se hva Andreas Nordvik klarer å være så sint på Jarstein. Kommer ut der, men Trond Olsen opprettholder farta og bare runder han. Sette inn en tom goal. Ja, og hvis resultatene står seg som det gjør nå, så er Rosenborg nede på femteplass. Ja, 2-2. 2-2 mellom Strømsgodset og Viking. Da også Viking er de nede på sjette. Ja, det kommer seg ned på sjetteplass, ja. Hvis Tromsø opprettholder mot Strømsgodset, Bodø Glimt vinner her, og Viking tar poeng i Drammen. Kommer det nok et bytte. Christer Basma da, sin siste tippeligakamp, det er nummer 350. I det dødball fyker inn Rune Almenning i Arstein. Misser! Det er hat-trick på Trond Olsen! Det er hat-trick på Trond Olsen! Men nå blir det debatt om landslagskeeperne igjen. Ja, den skal Rune Almenning Jarstein ta! Ja, uff, det var akkurat det her. Det norske landslaget og Rune Almenning Jarstein ikke tenkte, og heller ikke Hamren og Rosenborg. De har rotet vekk en gyllen mulighet til å komme seg ut i Europa. Det løpet tror jeg er kjørt med det tredje målet til Trond Olsen. Får en litt leid opp i forkant av, ser vi der, men det er klart at dette frisparket skal Jarstein ta. Og da blir det nok en føljetong i avisen om nivå på keepera og stabilitet. Hood-ligaen kan kalle den her etter. Tre minutter tillegg. Brukt et halvminutt av det. Tikker og går i favør av Håvard Zakariasen og Bodø Glimt. Den første Glimt-seieren over Rosenborg siden hjemmeseieren i Bodø i 1979, og den første på Lerkendal siden det første møtet mellom disse i 1977. Her er det altså en del barrierer som brytes. Det virkelige Rosenborg-veteranene med grått hår som sitter foran kommentatorbua vår på Lerkendal går skuffet hjem og rister på hodet nok en gang. Det var ikke slik de hadde sett for seg sesongavslutningen i Trønderhovedstaden. Ja, det er klart totalt sett så kommer sesongen 2008 til å være en skuffelse. Med Viking-tap så vil Rosenborg være på en femteplass. Kommer litt an på målforskjellen der også da. Nei, det er klart at Rosenborg har hatt et tøft kampprogram. De har spilt en masse kamper, kvalifisert seg til Europacupen igjen inn til Toto. Se her da, en mulighet. Blir blokkert den også. Christian Berg som står i veien for en avslutning.
Ja, men han har fått sving på spillet sitt etter at Hamrén kom til Trondheim. Og så ut som at de var i den flytsonen som skulle gjøre dem til et topplag igjen. Det kan bli bra her for P. Siljan Skjelbred og Rosenborg når de får vinteren på seg. Men avslutningen på sesongen har ikke stått i stil med det Hamrén fikk til etter at han tok over. Det ble et skritt tilbake helt på tampen. For Kåre Ingebrigtsen og Bodø/Glimt så kan det bli nok en triumf. Og dette en ordentlig skalp å putte i beltet. Fikk de hjelp av Strømsgodset da. Bodø/Glimt gjorde jobben sin selv her. Det var litt verre å få hjelp av Stabæk oppe på Alfheim. Der er det hele over. Pavel Ondak løper ned mot Bodø/Glimt. Tilhengerne hiver seg over betongen. Og der omfavner seg ned i kroken der. Eskjen der. Han kommer til å rive av seg stilaksen og hive den opp på tribunen også. For denne seieren betydde noe for Glimt. Det er en barriere som er brutt. Og den store mannen. Her ser vi Ondak i ellevill jubel sammen med Glimts supporter nede i hjørnet. Og den store mannen for Glimt, der vi kan godt si at det er et lagspill, alt mulig. Men skårer du tre mål for Glimt på Lerkendal, så kommer du ikke unna Trond Olsen. Nei, det er helt fantastisk. Og her ser vi bildet av Ondak, men kampens store spiller uten tvil Trond Olsen. Han var god i dag, men han har vært god i hele sesongen. Og Glimt i avslutter virkelig med stil, må bryte en forferdelig statistikk mot Rosenborg. Og hva er vel bedre å gjøre det nettopp her? Og krone sesongen 2008 med en seier mot selveste Rosenborg. Ja, for ikke bare bryter du den barriera og slår Erik Hamrén og Rosenborg på Lerkendal. Men de passerer også Rosenborg på tabellen. Det var vanskelig å forutse akkurat den biten før sesongen. Ja, og i forkant av kampen så satt vi og spekulerte i at hvor mye kommer Rosenborg til å vinne med. Vi vet at de måtte ha fire mål hvis Tromsø har gav poeng. Og så ble det et helt annet kampbilde. Det er Rosenborg og Trond Olsen, som vi ser her, stakk av med seieren og tre poeng. Og en meget, meget fornøyd Runar Berg. Som i likhet med Trond Olsen nå har hatt en fantastisk sesong. Ser vi Ondak som ser ut til å være svært fornøyd med fansen som har følt Bodø/Glimt til Trondheim og denne matchen. Og her er jo herlige bilder for alle som elsker de gule. Kommer opp på en fjerdeplass bak Tromsø, som vel kniper bronsemedaljen. Og så er det vel slik at med 1-3 her for Rosenborg og 3-2 til Strømsgodset mot Viking, så tar vel Rosenborg femteplassen foran Viking på knappest mulig margin. De står vel med 6 plussmål begge to, men Rosenborg har skåret 2 mål mer. Så får vi høre om det er en liten trøst, Håvard Johansson. Jeg tror ikke det, Harald. Her står samme Erik Hamrén. Hva sier du etter å gå på 1-3-tap på hjemmebane for Bodø/Glimt? La ta litt tid, Kåre Ingebrigtsen. Først av alt, gratulere med fjerdeplass i Tippeligaen. Ja, tusen hjertelig. Det er fantastisk. Hva sa om dere statistikken før vi gikk opp her nå? Du hiver alle de papperene dere har i studio, så får jeg pelle med dem. Ja. Hva sier du om innsatsen og kontringene til Trond Olsen? Ja, men i hele tatt innsatsen til guttene. Sånn, i dag skal vi gå opp og så skal vi ta ut det vi hadde, og det gjør vi. Og vi vet mot Rosenborg, de går med mye folk, og da får vi plass å kontre på når presisjonen er såpass. Og Trond var i brukbartslag i dag, så da funker det. Det var en periode i andre omgang det så ut som Rosenborg hadde et voldsomt trykk, men så pisker du frem, si spill ballen bak dem, og det gjør dem. Ja, for de står jo såpass høyt, og vi har hurtige folk på topp der, så når vi får spilt bak dem, så får vi trøkt dem, og da kan vi stå etter. Og da vinner vi ballen høyere opp i banen, og det klarte vi. Vi fikk vente på slutten, og
Og vi ligger kompakt og jobber tøft i leddene, og da blir de jo stående og slå lange baller. Det, der har vi jo to brukbart store stoppere. Det er litt rart å stå på Lerkendal og snakke om Glimts 3-1-seier. Ja, det, jeg måtte jo se på tavla tre ganger. Så det, nei, det er jo fantastisk. Det er jo enda sesongen her på Lerkendal med å vinne det liksom, i en avgjørende match. Det sier bare litt om det guttene som sitter i garderoben. Det er en fantastisk gang. Men det at det ikke blir bransje har kanskje ikke så mye å si da, akkurat nå. Vi har ikke råd til å spille Europa-cup. Så nei, vi havner på fjerde plass. Da. Vi har, ikke, har ingen grunn og har ikke lov til å være sur for noe. Vi skal bare kose oss. Er en litt rørt sjef i dag? Ja, jeg er utrolig stolt av den gjengen som har trent og spilt og har troa på det vi har gjort. Og gjort den jobben de har gjort, det er helt fantastisk. Statusen til Kåre Ingebrigtsen i Bodø etter det her da? Nei, det er på jevne. Så vi er rolige, sindige folk oppi der. Så nå skal de få fri i uke, så begynner vi å krene, og så skal vi forberede oss neste år. Ja, takk til Kåre Ingebrigtsen. Nå skal du ut og feires igjen. Det er æresrunde nummer to for fansen som nekter å gå igjen. Gå hjem, og så får vi se høydepunkt fra kampen. Det tar vel fortsatt litt grann før de smelter det som er av bronse oppe i Nordland og støper Kåre Ingebrigtsen og setter den på sokkel. Men du verden, han har gjort en strålende jobb med dette laget, og så vender han da tilbake til sine egne og feier dem av Lerkendal. Det blir jo ikke bedre enn det. Nei, det blir ikke bedre enn det, og det er klart at det er spesielt, og vi så det imellom fleipen på Kåre Ingebrigtsen, at det her var et utrolig stolt øyeblikk for han. Han hadde en imponerende debutsesong i Tippeligaen, og så krona det hele med seier mot sin gamle klubb Rosenborg i siste kampen, og her ser vi hele Bodø-horden som er særdeles godt fornøyd og står igjen lenge etter kampen og gir spillerne velfortjent ros og applaus. Og se, Kåre Ingebrigtsen var nesten som her er det opp på gullstolen, ja. Selv om det ikke ble hverken gull, sølv eller bronse, så er fjerdeplassen en fantastisk prestasjon av Glimt-laget som de fleste hadde tippet som den store nedrykkskandidaten før sesongen. Og se ansiktet Kåre Ingebrigtsen i intervjuet med Håvard Johnsen etterpå. Det var nesten som litt sånn regn på en dag med flott sol. Litt sånn solregn. Det var et stort smil, og så var det en tår i øyekroken. Jeg tror han var så stolt og rørt at det var så vidt det ikke rant nedover kinnet. Ja, det kommer bare til å synke mer og mer inn for en fantastisk prestasjon han har gjort.